Hallo, jeg heter Alf Yngve Berntsen. Jeg har vært fotballtrener i over 30 år for barn, ungdom, voksne, dame, menn, topp og bredde. Og en av de jeg trente var Erling Braut Haaland, som mange har hørt om. Jeg var en av treneren hans fra han var 8 til han var 15 og 16 år. Erling var og er en særdeles kjekke flotte typer som representerer jærfotballen på en super måte. Han er akkurat like grei som han virker. Erling var spesiell gutt fra dag 1. Han var egentlig allsidig. Tidlig så begynte han jo, han holdt på litt med friidrett og var egentlig veldig god i håndball også. Han var egentlig dedikert fra dag 1. Han hadde passion, han hadde glimt i øynene, enormt sånn målskårer. Du ser på klippet fra han var 11 år, så det er egentlig helt lik sånn som i dag. Det er egentlig helt like spillestil. Han ligger og lurer på topp uten, altså når han var 11 år, så begynte, når han var 12, så begynte han 13-årsserien, og da begynte han offside. Der også unngikk han offside. Altså han møtte en god matching på treningen, så han måtte skjerpe seg. Han møtte to store midtstoppere, så senere var han innom landslaget. Så han måtte skjerpe seg på treningene for å score. For Erling er det viktigst å vinne, ikke score selv. Og det er derfor dere ser han blir veldig glad når andre scorer. Men selvfølgelig som toppspiss, og han ble toppscorer i Champions League. Det liker han jo godt å score selv, men hvis det er andre som har større sjanse enn han å score, så spiller han ballen videre hvis det gir laget en større sjanse. Og han er egentlig vært sånn, altså. Men han er en veldig vinnerskalle, og det har også vært fra dag 1. Du ser ikke hvor smiler han av banen når du er tapt. Det gjør han ikke før heller. Det synes jeg er en bra ting. Hvis du skal bli god, så skal du ha det vinnerinstinktet. Og så må man lære å oppføre seg, og det lærte de. Hvis det ikke gikk sånn som de håpte, så må du jo takke for kampen og respektere motstanderen. Sånn. Du kan liksom ikke knuse garderoben, og du må bare trene enda hardere for å unngå å tape neste gang.